Både Edvald Boasson Hagen og to Hushovd kommer seg av gårde i brudd opp mot Kolde og Bisk. Jeremy Roa og David Moncoutier kommer seg først over høyeste kategori i fjellet, men Hushovd er tredje mann over. Thor er på toppen. Dette klarer du, Thor. Og jager franskmennene på vei ned mot mål i Lord. Moncoutier hentes først og yter ingen assistanse. Det takkes han for på denne måten. Klin til nå, Thor. Ja, han går til. Kom igjen, Thor! Kjør fra Moncoutier! Og Hushovd benytter samme taktikk på Roa noen kilometer for mål. Må ikke Moncoutier komme opp på dem. Nei, for da går han. Han går, Thor går! Der går han. Thor går! Thor kjører! Kom igjen, du har masse grep! Ja, han sprang! Han stod opp! Hvilken... Oi, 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 Thor! Hvilken parademarsj! Det bare å bøye seg i støvet! Gratulerer med dagen, Thor Hushovd!